Det er sånn. Jeg skiljer mer og mer som viken er genga og mannen er genga hvor Prædikarin unga det blir Prædikar. Han passar unga seg inn. Du kan ikke velge sannsjø til Prædikarin. Og lika mye kvann vi møter fyrir sånn, så kommer Prædikarin inn bare sånn, boom, og punkterer alt. Men han er andre nu giver jokkene. Og han er okken til en utrolig stor avbjøring. Særlig at ta og vi tåra er bevega okken ut i landen som er under solene, utan vi kvarger talja, akkur som koma vi løsnene. Og at røyne at jaun vi at oppfatter. Og i det, for jeg er bare være under solene for det meste. Ongar sånne fitta fraser om at ja, men hvis du ikke på himmelen etter du så det sa man gjør seg ikke til, og for å trykke for teksten så hadde jeg vi skulle bevege oss den veien som han skriver. Det er 6 år som kom til steg som iveskrift i livet til flest av oss. Jeg kunne sagt øtlen nokkere, hvordan til imenske tøyre i livet. Vi nøyde ikke akkurat de årene, men de kommer til skjønter i livet til oss øtlen. Vi utstraler deg, vi matar vi er jo på. Vi sutter deg rundt om okken. Vi hører deg i skolen. Vi opplever deg i grannalanden. Vi gjør det til arbeids. Vi sutter deg i filmen, i sjånleikon, i tonleikje. Vi skriver i blekk. Korsen er det så avskjønnet på nekva matar. Men det er det. De årene er det her. Og det er hese. Om det føles godt, gjør det. Om det føles godt, gjør det. If it feels good, do it. Og det er ikke kjent av jeg skal hatt til livet i sjaken, men det er vel det som C.S. Lewis sier. Han sier såleis, han som hikker et en talestje vi egg og bacon og gyrnas etter honom, hever langt å drive morgenmat og hjertasønnen. Men det er vel en av søver som vi hørte om en som var en ljøskurv og stod i bilen attanfor en annan bil og kofengeren attan og bilen stod heter klistermerke. If it feels good, do it. Om det kjennes godt, gjør det. Og han slepte sånne kristne trygg til så kom de her beint. Han smekka i spitaren i botten og inn i reiven av bilen framfor. Mæveren framfor kommer pura sveker ut og spyr hva det bytler seg inn og køyre inn i reiven av seg. Og han sier bare, det føltes ordentlig godt. Jeg gjør det bare som det var med. If it feels good, do it. Om det kjennes godt, gjør det. Vet, som er kanskje oppvoksen i samkommunen, vet har kanskje opplevd livet som det såleis, om det smakker godt, så gjør det helt sikkert sjukan. Om det føles godt, så må det være omoralst. Om det er stuttlet, så er det også vandamykje. Om det stimprar luktesansen, så er det også forførande. Om det lever godt, så er det flatest. Og om det underhelder, så er det også bibelst. Kanskje er det flere av oss som har på ankra måte vi rakt av oss nær, vi er vi okkar foreldron, vi er vi okkar omappen, vi er vi okkar sankommen, eller ungdomsleieren, eller læreren, eller hver det som skal være. Så her har vi ødel til sinter. Men det ligger ui okkon ødlom. Det er djupner ui her som sier om det føles godt, så har vi hoa gjøre det. Som onker sier, han som dør vid han mest leiketøyen har vunnet. Jeg har mest, og jeg åtte mest, for mitt liv var livet, og tog har vi vunnet. Fas og neggbors ur, har så stått og råtten og tøyene av ditt liv her og hjørne, og samla der så negg som du kan, for at du kan stave akkurst. Jeg vil så. Dette var tidsen til en ekstrem
så börjar det öja oss. Och vi vet det väl, men det ska inte för att han vinner det, att det är balans och gödens ner. Men det är först han vinner det, därför är det helt i ronen. För vi ska bara följa vad det är som Salomon säger. Och vi letar, Salomon letar efter upplivelsen och underhållet och uppfyllning av livet under solen. Och en liv utan god. Hva kan det finna i sin heime? Men til undersålende, til det likle år som Prædikarin brukar, at få alt det her, men god setter utanfyr. Hva gjør det vi mot liv? Salomon, som vi har vidt episeret etter forrige fer, han heier alt. Men Salomon heier eisende neka, som på en måte var øyla åsunt. Og det var til at han heier fri. Det var frigjør i landen. David hei krutjast, men ta i Salomon var frigjør vi alla fudgene rundt og han börjar kjes. Hva skal jeg gjøre? Han ikke krutja færre til. Så jeg vil nødt til å gjøre et eller annet. Han har prøvet det intellektuelle, som vi tar om senest. Det stembrar, og det er godt. Men tomrummet her stadigvæk. Så han sier, la meg prøve noen andre ting. Og vi er nå kommet til andre kapittel. Og jeg skal lese de første 11 versene. Jeg synes ikke klokken er langt å bli som nekv. Men vi færre kurser i gang, så synes jeg vi kan komme til. Og er en bøttene strømme ut. Og jeg sier vi hjertet mot, kom. Jeg skal røyne til vi glede. Njóta til og godt Men så var eisene til fafangt. Vi later en sige, tørst vittleiser, og vi gleder, hva nyttar to? Jeg kommer også om at det skulle lyvka lika mot vi vinne. Med hjertet mot samtidig lette med vi visdomme, og halda meg til dorskapen inntil jeg fikk å sutja hva best hver menneskebøtten å gjøre under himne til det til livet. Jeg avrika i storversk. Jeg bygde meg hus. Jeg planta meg vingærer. Jeg gjørte meg ostagærer og lunder og planta i allskins frukttrø ut hei. Jeg gjørte meg tjattner for urteimen at veta via skoen og i oppvaks. Jeg kjøpte trealer og trealkvinner og jeg hei trealer og jeg fødte var heima kjemmer. Jeg fikk meg eisen nekk fe, bei størst og smått. Mer enn atler og i fire mer hadde vært i Jerusalem. Jeg savner meg eisen silver og gull og dyrebare skatter som kommer fra fremmande kongen og London. Jeg fikk meg sangarer og sangarinner og te som lister mamma, koner og te nekvar. Jeg var større og mektigere enn atler og i fire mer hadde vært i Jerusalem. Ønsken, eller eisende visdommer min var verande tjamer, og alt og i egen mine liste lette jeg få unga glede nokta i hjertet mine. Så hjertet mitt hei glede av ødlån streve mine, og i hesson la lønnen fyre alt streve mitt. Men ta og i for at hitje er ødlån, som hender mine høyde virka, og er streve noen, og til hei kostet mer, sa jeg at alt var fafangt og ettersøkten etter vinter. Nei, under solene er ønske som råknast kan fire vinning. Og det er en signaset år. Det er livkande tekster jeg leser. Og i det første versen Her sier Salomon beina ved urslit. Han sier beina ved. Alt det her som nu får fortelle deg om kaurråte. Det kan ikke brukes til neka. Men legg meg ikke hva han sier. Jeg sier vi hjertet mot. Jeg sier det her vi med sjølvan.
Lägg meg ikke til hvordan han sier dette. Han sier at jeg søkte meg ikke ra fra nøkron øren. Jeg vel at de ikke er pappa mønnen som var konger og ærene. Jeg vel at de ikke er mønnen velleieren som hadde meira rønder i løvene ned. Og jeg leide heller ikke til god til at dette er jo undersålende og god er sett til søyen der. Jeg sier vi med sjølvan og hjertemønnen. Hette det som jeg vil. Self-talk, eller tåsa vi seg sjálvan, og at hugsa fornekt om seg sjálvan kan være farligt. Jeg tåsa vi kort om seg sjálvan, gjør jeg tid det? Da jeg forteller meg okkur sjálvan, som jeg angar i hørst fyrir, så blir jeg forskrekter om det som jeg sier med sjálvan. Men det er det som Salomon gjør her på ent. Jeg sier vi hjersta mot. Kom, njøte, leip og tøyte. Om det føles godt, gjør det. Og han sier at det er alt kaurråd. Så det Playboy skriver ikke til av første søye. Det som tog nå for det blir i jøkken er kaurråd. Reklamen der som får inn i horene gjør heller ikke det. Alt det som appellerer til sansen er tjåken, sier ikke vi og beina ved ta det og kjøpt det, så for å finne det av det kaurråd. Det skal finne det av selv. Men det er ikke Salomon. En spesialister i hebraisk sier såleis, heter en skriveåter som vil brukt av hebraisk høvenden, og en evne vil lust meir og meir enn av greinlige, vil østlig det avduka. Og det er det som Salomon gjør her beint. Han avdukar østlig, og han sier, jeg har rønt alt dette, og det er ikke det. Jeg fann ikke oppfyllelse i løyvenen og i hæsen. Hebraiske måten han skriver på er pura annerledes enn den vestlenske. Fullkomlig. Filmproduceren sier ikke til vi begynner av en film. Maskene var først i det sier det heller ikke. Det ene som sier det er sigarettpakker. Røyking dreper, men det er lort av seg etter. Salomon har rønt alt som hjärsta og alt som lysten er. Kom du hugsa seg. Og da han kommer til enden av det, sier han at det er tømt. Hva er det de går lustig etter til som Salomon skriver? Det er tømt. Det er ikke ut i. Kære unga jenta som enn hever vært en møydom, lust etter Salomon. Kære unge maver som huksar at du skal gjøre alt for å vinne det så nekst som du kanst, lust etter Salomon. Kære kvinna som huksar at sette denne familie til søys for sin karriere, lust etter Salomon. Som sier, ta i alt kommer til alt. Ta i vi gjør alle disse tingene og vi har sett god til søys. Så var livet tømt, meningsløst, og det er farfangt. Salomon åpenberer fyr i okken, og i tjøkken hele andan. For han sier vi okken, langt og her og nå, det som vi så avmedelig nekt har bruk for å høre, er til at etter søknen, etter ødelsen her som er under solene, for ikke at metta det som okkar gypsta hjärsta dype lunches mest etter. Minst til, Salomon er ikke en overdomadags predikmaver som sender ned om det falske. Han var visaste maver som det kan til liva. Han hugsa jo i jøkken etter her, og etter nye sånn som han kommer til, og han skriver henne til okken at lesa. Og å få inn i okker hjärsta. Han har rønt alt. Han har prøvet alt. Sex, vin, drugs, det okkulta, overnaturliga, materiella, estetiska, tonleik, sang, underhalt og listen kunne bli vi. Han har rønt alt. Og Guds ande sier Jøkken Salomon, og i tøy, under solene, utan god, er det farfangt. Hva er det? Bøten Guds? God er ikke en killjoy, som røyner at bare ræmna at det gleder fra okken. Han har givet oss i båtene for å si okken beina veien. Altså, det som de strepa etter under himmelen utan meg, for ikke fytlet til hver hjerte.
Og han gjør oss en hele bok for jeg sier det vi kan beina ved så vi kan søke han beina ved. Og så blir han fortelle oss hva det som han har rønt. Vers 2. Vi later han sige tårt vittleiser og vi gleder hva nyttar to. I beskriften som jeg har sett her i hendan kanskje, sier Salman, kanskje for underhalda gjør meg til som lungest som jeg vet. Kanskje for til å være underhalde, komedia, showleikers, stand-up comedy og alle tingene som på enkla måte kunne få meg at flenna en liten løte. Som kunne sette lateren i gang så at vi kunne lykke stolen og flenna at det sånn her, og til at kjennes godt. Gjør det ikke? En løte. Det gjør det. Inntil som er en kvinnan som steg og underhilde øtl henne det horen atter og ensam atter. Jeg kan stedfeste atter til at jeg ringte en fra meg til min for noen år siden. Jeg nevnte oss en kjenter og sier hvem med jeg har steg og underhilde førje folk og aravis og hver for jeg lette horen atter i kameran som her til det pura ensam atter har vi ho at drepa meg selv. Jeg leser om en mann som får til psykolog. Det han var så deprimeret av oss. Og han var så utrolig lengt nere. Og psykologen sier vi han, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men bare nå for togene en italiensk kloner i byen i Tjaken. Og han fytler høttene, og folk streimer til å høre han, og han fer en litt i stolen i latre. Du burde visst det ferdig her, og bare finne latre han synder fram. Og som er en svær atter han kloneren. Det det. Så det at jeg var til alle få ting som ivraskar med langer. Alle få ting sjokkerer med langer. Men vi kjetter ta i høyre ting. Og ta i les, og ta vi lås om Robin Williams, som hever underhildet okken vi så fantastisk underhalte. Tjup og gå og filme eisen. Selv om han eisen var en komedie, skuespillere. Knapt ble jeg bare høyre at det som er bare gjør enda av seg. Og Salomon sier, du er vittleiser, later, utan god. Glede, du er meningsleis utan god. Så det første er flennet en løte, men så er det ivesteg, og det tomrommet vil en ekst større at han har. Han sier, vi er kanskje også andre for å hjelpe, vers 3. At forsterska i njøtelser for jeg kanskje at jeg kan få det som leit etter. Og han sier, jeg kom huske om at jeg skulle lyvka lika mot vi vinne. Med hjertet mot samstundes leite med vi visdomme. Og halda meg til dorskapen inntil fikk jeg suttja hva best hver menneskebøtten og Nigeria under himmelen tar dian og tar livet. Det som han sier her til at det ikke med som i øyene smekkar horene atter og fer ut av en bar og drekker seg sko i fotland. Det er ikke det som han sier. Han sier, jeg hugsa i vel i jøkken hva for vin jeg velger, og jeg hytter etter årstalen, og jeg hytter etter hvordan det formera og så videre, og jeg ser meg 4 at stimpra med sjølven av slik han hatt vi vin og alkohol og drugs og alt det som kan forsterska mine sanser. Vi tror for eie at kanskje være det et eller annet som vi oppnåer til stutte tøyene som vi lever her og gjør. Og det gjør det. En har løte. Og det er det som Salomon sier her blant. Det er mer som vi jøkken huksa hva det betyr at innteka eitrande evner for at oppnå et stadig i liven hver horene var oppnåer og det ligger i hebraiske teksten inn og i andre verden som kunne gjøre meg noen opplevelser som utenfor mitt likam. Det er det som han søker etter her blant. Og det eneste han vaknar opp i morgen etter timbermenn og abstinenser.
vi er troen etter meir. Det er bare til nesten for å ha syndet meir fyrir, at det ikke føles meir hundan til den etter, og så skal meir til. Det er det som Salomon sier vi og her vent. Og han sier, heldur ikke til, gav meg til som leiter etter. Så, bortsett fra latre, bortsett fra at forsterska njødelsene av min sansen, kanskje for byggjevinnene er hjelpa. Kanskje for et personlig prosjekt er hjelpa meg, at byggja meg, at leggja meg etter meg. Vers 4-6 sier han så leis, og jeg avriga i storversk, jeg bygde meg hus her og hebraisken er i flere tal, nekkhus, jeg planta meg vingærer, og jeg gjør meg ostagærer, og lunter, og planta i allskins frukter ut deg, jeg gjør meg tjattner, for jeg gjør heimen at vattna viskoen, og i oppvaks. Jeg kjøtter meg træler og trælkvinner, og så leis blir han via fortelle dere alt det som han gjør det. Kanskje for arkitekturer og bygging er djeva meg det som er leite etter. Og vi tar støy affære inn i det, men Salomon, han var en utrolig bygningsmæver. Og ruiner av som Salomon bygde kunne enn suttjast i Israel. Og jeg suttja hvordan han bygde er helt fantastisk. Og så tar vingarene og vattenkanalene som er funnet i det arkeologen, som suttjer stora vattenveidingar som Salomon bygde er funnet i det i føttelen vestanfyr Jerusalem. Du kan svitja der hvis man fyrer til Israel. Og ut fra at heimon har der funnet vattenveidingar som fer ut at gjeva vatten til alle plantene og alle sjøen som vokser opp. Han var fantastisk. Og da vi leser jokken kongabøkene, bare helt stort, forteller dere analysen om hasade som Salomon bygde seg i sånne kongehuset. Det var lenge trapper opp til hasade her som han satt i stålesøgnen. Og alle veien oppkjøkken trappene hei Salomon livande leiver som var i kjeten framvid. Så også det kan ta en med den kvinner skulle være kropen til kong. Han skulle forboi at det er 6-8 leivene som stod her pura klare leiva. Og her satt Salomon og i sin hasad fullkomna makt av ötlen som han har byggt. Ötlen som han åtte. Vi enganon av blomon og rennande vattnet. Sangar som synger og tonleikar som spela. Træler som stande her og klarer at tjene honom. Kvinner som stande her og kvinnon etter likamnon så det kjendes godt av være konger. Alt de tingene er i Salomon. Han sier i vers 8. Jeg savner meg silver og gull. Dyra bara skatter som kommer fra fremmande kongen og London. Jeg fikk meg sanger og sangerinder og til som er listermanna koner og til nekvar. Så koner i Salomon 1000 Herre god. Jeg er ena. Husk det kom. Eina kone fann det og i Aravois og omgang det samme. Ja, sier onker. Men så er det en åtømmende troen etter meir og meir. Jeg leser også at nekvar kone som Salomon heier sa han omgang det en gang. Tror jeg at det som Salomon gjør det var at han skriver kontrakter ved London og Lomse for å få fri og le at jeg gifter meg bare ved døtterdøyne. Så jeg frier meg til noen til når det sviger for ikke mer. Men han sa omgang det kom. Salomon hei alt. Han hei silver og gull, og vi leser en av kongabausene, at gull var som i Jerusalem som steinar. Så nekvar til av det, at det var bare som steinarne som litt av henne, og som vi bytja vei vi. Så rykt var dette landet. Så det som Salomon vans her, det får iver og ånder, og det kom utrolig inflasjon inn i middelfolket og i Israel av hans rydgjødømme. Og han sier at alt dette er
fafongt slavehandelen og dyrene, og onker sier at Salomon var den første som begynte å vende den arabiske hesten. Og vi leser i kongaboken at Salomon har 40.000 hestavagnar. Så det kan rykast med som nærkant har livet. Han har alt. Og han sier at det er pura tømt. Under solene. Utan god. Og så sier han i vers 9 og jeg var større og mektigere enn alle i fire meg hadde vært i Jerusalem. Eisen visdommer min var verande tjamer. Visdommeren, som han sier til her, visdommer under himmelen utan god. Han var intellektuelt, var fantastisk, og han hugsa i alle tingene i jøkkenen, og han var en fantastisk skipare og leiere, og alle henne tingene som skulle til for å gjøre så geniala som han var, til heian intakt til seg, og vel jøkkenen hugsa over. Og han sier, jeg var den største, og jeg var den mektigste. Og Jesus sier, han som setter seg sjåvan høgt, skal være setter lagt. Og jeg vil stå til å si alt det som eier munnen liste, lade deg få. Unga glede nok det i hjertet munnen. Så hjertet mitt hei glede av ødlen strev munnen, og i hesen la lønnen for strev mitt. Så det. Hva var lønnen? It feels good. Do it. Og det kjendes godt at jeg alt det her. Eina løt. Eina løt. Stuttleika, underhald, vin, alkohol, hus, orstagerer, lukten av blommen, rennende vatten, ljå av tonleike, sankar i bakgrunnen, trealer klarer å tjene, kvinner klarer å gjøre sex, silver, gull til ting, alt, og han ikke nøkter. Og hva kommer han til han finner alt det her, og ikke etter? Hva skal jeg gjøre nast? Hva min neste mål? Og med er fullkomlig frustreret over. Så at om det føles godt, gjør det, føles godt enn å luttla løte. Og omstøvner, og alle sansene så mye metta i nå, at det som skulle være godt, blir faktisk mot helvete og gjørs. Og vi alle kjenner det her som han sier. Vi lever for sånn her, at det skal nok komme inn der til meg. Jeg får nok å oppleve og oppnå han den drømmen. Jeg får nok ene for at fortjene her opphatten der. Jeg får nok av å nøkter ta jeg komme her til, og ta jeg komme her til, så alt og mer affære etters. Lønnen at det føles godt. Lønnen makt. Lønnen avskam. Lønnen ecstasy og drugs og sex. Lønnen og en affære at oppleve spenningen av tog som føler beint å ha. Lønnen ui avgångene, eller ui orgasmene, eller ui øtlen tog som opplivet til løtene, ta og gjør til tingene. Men tomleiken at han også. Det som Salomon vil heve okken at føle. Kære unge maver som hukser om noen annan eller noen ære. Det byter. Det som Salomon sier. Det fullkomlig tømt, sier han. Og hva det til? Legg meg ikke til fra vers 3, og alle vi nere etter. Kommer hukse om. Jeg skal lukka lika mot, vers 4. Jeg avrika, jeg bygde, jeg planta i vers 5. Jeg gjør det mer, vers 6. Jeg gjør det mer tjattner, vers 6. Jeg kjefte, jeg heie, vers 8. Jeg sauna i mer, atlan veien. Jeg og mer og mot, og lønnen ut her djever til at alt de som om meg, og som gå i, være glemt. Og være mistborster og bli borster angstender. Og tog da vi kommer til vers 11, som burde være til verset, som nekve av oss her fremst standande i okra løyven, tar vi søtja alt annet
under solen utan god. Men ta og jeg for at hitje at ødlom i hendene mine hadde virka, og jeg streven om, og i det hei kostet mer, sa jeg at det var alt fafongt og ettersøkende etter vinter. Nei, under solene ikke som råknas kan fire vinning. Jeg vil ha det stå av hver flaske som er selv, som vi døyver oss vi. Og jeg vil ha det stå som iveskrift av hver heimasøy som vi klikker oss nå for å opphevje akkurat lister. Og jeg vil ha det stå av hver joint og hver sprøyte som akkurat ro og sprøyte seg vi. Av hver skjerme, av hver etikett at det stå fremst. At det ikke vinninger som værer. At det ångan tøtning til alt kommer til alt. Og jeg vil standa og hitje at løyven sjokken og sier, herre god, hva er det jeg bruker mot løyv til? Og 3 ting vil jeg lade etter som jeg hadde Salomon sier vi okken. Nummer 1 heter margledes opplevingar djeva lyfte som ikke væra vi. Til at du kommer her til at du føler at du finner alt, så vil du ha mer. Og så vil du ha enda mer. Og så vil du ha enda mer. Og så vil det være mer og mer toner. Det er heldig det som det lover, at det føles godt i en løte, men det værer ikke vi. Husene, bileren, åknene, for jeg tenker til meg Jógvan, bøkene, og alt det som vi eier. Hvis det er enda mål i livet, så værer det ikke vi. Nummer 2, margledes opplevingar lova at åpne i okkara, men det er ikke noen, gjør det okkom blind for tog som virkelig hever tøtning i livet. Andre maver ligger vi sinna dess sang og sier jeg vil at jeg brukte mer penger på min karriere. Jeg vil at jeg investerer mer i hese tingene. Til konan, til maveren, til bøttene, til familien, til de som har tøttning i akkurat livet. Men i strepen etter tog utan god under solene vil det mange de som betaler prisen for akkurat strepen etter mer. Og det gjør dere blind. Og nummer 3, margledes opplevelser vittleie okken og gjør okken til higlarer. Så jeg vil sia, og vi tår ikke sia sannleikan om tomleikan som velja i okkara livet. Og hva er det etter? Ønske. Det er det som Salomon sier. Ønske er etter. Det er ettersøkn etter vinter. Det er eit etter. Og det er han god som vid røyner det av nokna og renna undan. Det er det eneste som vi er etter. Som Salomon vil si vi oss. Så, hver er du? Jeg har sagt at jeg får ikke komme til balansen av sånn her i det. Salomon vil heve å kunne føle hatter. Hver er du? Jeg må rannsake med Jógvan hver er det. Hver er du? Henne bok er skrivet til dette atterlig. Henne boken er skrivet til okken. Han hukser om okkar liv. Hun skriver til de framkomne, de kloke, de einfølte, de ryke, de fatøke, bitteren, businessmannen, stjåren, entreprenøren, akademikeren, arbeidsmannen, leieren, idrottermannen, politikeren, bankamannen, pastoren, troboeren, presten, tannaringen, battene, de lesende og de dødjande. Henne boken skriver til dere ødel. Og hun spyr dere hva er ditt liv
fullt av? Hva er mitt liv fullt av? Og hva er det som det er fullt av for at være vi? Så jeg vil si av til og med Jógvan at Jesus Kristus ikke middebelen i akkurat livet. Så for ønske av henne som det heva at gjøre mening eller være vi. Og tog bådskapen i det og evangeliet til at God er skapt til vi har en avvisen endamål. Og han har givet okken sin son at dødja vi okken av Golgata krosset så at vi kunne komme til han. Og gjøre okker liv til han. Er det ikke fantastisk at Jesus sier og jeg skal gjøre deg liv i overflow uten temperament og abstinenser og tomleika. Jeg skal gjøre deg alt det. Men vi kommer ikke ordentlig å tro etter tro før vi føler det som Salman vil ha å kunne føle. Etter søknen, etter ødlånhetsene her, når det omvåken som vi sier hva det som vi ødel tro og sånne etter. Men er det vi tror for ei at fytte av tomrummet som vi røyner å finne uten god under solen. Så først to er blod vi, og til først er blod vi, og til først er blod vi. Tomrummet blir større og større. Til du finner ikke en mening som er utenfor til sjølvan, eller til sjølva, som gonger på en høyre end i livet. Salomon sier, følg det. Nær. Så, hvordan enda vi en sånn det som er det? Jeg hadde enda best så leis. Ja, vi får ikke synge. Og jeg hadde vidt færre sted i det. Vi er sånn i tanken om hva er det som Gud sier vi med i Prædikarin? Og hva er det i livet? Og det er folk som er fremme vil be for deg, om du har steg etter. Men jeg husker mer at som er nå byen, så har vi fri. Så under bøttene de kunne bevege seg sjående, men vi som er vaksen, med en byen, husker til om ditt liv, hver du erst, samtidig som jeg husker om mitt liv her som er det. Og hva er det som Herrens rød sier vi til ved det? Og det er dere som færre sted, huksene gjør viken om etter, og hyttjende er akkurat livet, akkurat tøy, akkurat bankabok, at akkurat skjema, hvordan er det jeg bruker min tøy, hvordan er det jeg bruker min åkner, hvordan er det at min troen er, så er det vi ærlige og åpen, kunne bære pura ensamhet med det, hva vi der framfor Asjon Guds, og høre han, og han sa rødt, tala til dere. Og hvis det er en fordømende rødt som kommer etter der, hvis det er en peitjefinger som trusser nyer, så er det ikke Guds rødt. Gud kommer alltid via en omfavnende arme, og sier at den samme sannleggen som mengene peitjefinger gjør, det er bare en omfavnende arme og nekst av avgjørskan. Og lust etter tog røttene, og det kan jeg avgjøre hvordan vi vet at livet akkurat liv. Takk til Herre Jesus 4 at Prædikarin er i Bibelen. Jeg skiljer mer og mer fordi han omgatt vil prædikar. Han passer seg ikke inn i okkara hukkbord. Han passer seg ikke inn i okkara klisjé kristendom. Han er ærlig. Og han maler og i sin første kapittel om livet under solene hva to er skikvar til søyes og jeg sitter i hasaten av nekne liv. Og hva det er enda vi. Og her vi vite vel at et år
sannelig å gjøre balanse til alt det her, hvordan vi eier at livet som tryggvande, og vi øtlen som vi eier. Men vi skulle ikke være her bare nå. Nå skulle vi være her. Her som drar opp i heilet. Av pøyner. Og til rannsakende, til skjer innan merk. Men Hellige Ande tog givet kjens bøkene akkurat til det. Og vi ber her om at vi hver ser for hjemme det, og så vi kan huske om. Hva det vi tar vi lese kjøkkens versene. Og i Jesu navn. Amen. Så takkar vi for det. Hvis det er hoa sida, hvis det er hoa for det, så gjør så vel.